Jeger. Jeg skal egentlig lese et dikt som er laget av Anne-Margrethe. Hun vil ikke lese det opp selv, så jeg skal bare lese det opp. Det heter En tåre. Men hun skrev det når hun hadde vondt, så... En tåre. Den kommer synkende inn. Den kommer trillende nedover nesetippen din. Den kommer sakte, den kommer fort. Den kommer an på hvordan du har det, eller hva du har gjort. En tåre har ofte med seg venner. Så det ikke bare én tåre som trenger deg, som triller lenger. Plutselig sitter du der og hukker høyt. Kanskje fordi du kom på noe, eller fordi du ikke tålte en støyt. Natten er stille og mørk. Du stiller stille at du hører en marehøne lette, så alene at du kan kjøre en trille renne.